Jeg skal snakke om persepsjon av røntgenbilder, altså tolkning av røntgenbilder. Persepsjon, det er tolkning, utvelgelse og organisering av sanseinntrykkene vi får når vi ser på et røntgenbilde. Det er slik at de som er trente radiologer gjør feil ved tolkning av bilder. Mellom 10-30% feil gjøres av selv en veldig erfaren person. Mens en uerfaren person har over 30% feildiagnose i starten av karrieren. Derfor må vi ha et system for tolkningen av røntgenbildene. Det er gjort forsøk på erfarne og utrente radiologer i hvordan bildene tolkes. Dette er gjort blant annet med å feste på et sånn eye-tracking-utstyr på brillene mens de ser på bildene. Da kan de følge øyebevegelsene, hvordan erfarne og uerfarne ser på bildene. Og da viser det seg at det finnes tre faser i tolkningen hos en erfaren radiolog. Ved første fase så skaffer han seg et overblikk over bildet. Da holdes blikket rolig og man skaffer seg et overblikk. I neste fase vil radiologen da fokusere mot patologien i bildet og vender da fovea, eller det skarpsynet, mot patologien i bildet og vurderer og karakteriserer patologien. Til slutt, siste fase av tolkningen, det er å se gjennom bildet og se etter annen patologi i bildet. Dette gjøres av en erfaren radiolog på under halvparten av tiden av en uerfaren radiolog, og altså med mindre feildiagnoser enn hos en uerfaren. Her skal jeg vise dere et røntgenbilde av bekken med hofter. Ta en kikk på dette bildet. Vi manglet noe ved forrige visning av det bildet, og det er bakgrunnsinformasjon. Vi trenger å vite hva som har skjedd med pasienten. Er det vondt? Hvor er det vondt? Kan pasienten belaste beinet? Hvordan er bildet tatt? Vi trenger alltid to projeksjoner av patologien, og eventuelt hvis vi ikke har to projeksjoner, frisk side til sammenligning. For eksempel er det viktig hos barn. Eventuelt hvis det ikke er et akutt tilfelle, så kan man sammenligne med tidligere bilder, hvis det for eksempel er kontroll av et brudd. Da må man ha de gamle bildene tilgjengelig før tolkning. La oss kikke på dette bildet igjen. Her har vi fått inn bakgrunnsinformasjonen. Dette er en person som har falt på isen, har slått venstre hofte og har nå vanskelig med å belaste venstre underekstremitet. Nå har vi med en gang et helt annet blikk på bildet, og vi fokuserer med en gang mot venstre hofte. Som dere ser her, vi starter tolkningen av bildet med å se på konturene. Og vi starter da der hvor det gjør vondt. Her ser vi at konturene i lårhalsen hos pasienten er diskontinuerlig. Her har vi et hakk, en diskontinuerlig lårhals, og vi kan følge en oppklaringslinje opp gjennom lårhalsen. Og hvis vi ser konturene lateralt, så ser vi at det er også diskontinuerlig. Så her har vi rett og slett et lårhalsbrudd. Vi skal videre se på trabeklene. Vi kikker først på den friske siden, og da ser dere trabeklene som går her litt sånn buet. De tynne hvite linjene som vi kan følge her på frisk side. Vi prøver å se det samme på motsatt side, og da ser dere at det er diskontinuerlige trabekler. Så her har vi altså å gjøre med et brudd. Trabeklene er jo det som skal gjøre at beinet holder vekten av hele kroppen. Hvis vi tar et større blikk på bildet, så ser vi også etter symmetri. Og da ser vi at på denne siden er lårhalsen kortere enn på motsatt side. Så her har pasienten fått en forkortning, og benet på venstre side er nå blitt kortere. Videre, når vi tenker på symmetri, så ser vi på tuberculum minus og majus. Er de forskjellige på høyre og venstre side? Og litt trent øye så kan du se at de framstår forskjellige på de to sidene. Og det er sannsynligvis fordi at det har kommet en utadrotasjon på den bruddsiden, sånn at benet ligger utadrotert. Så vi har altså et brudd med forkortning og utadrotasjon. Det aller siste vi skal se på
og vi ikke må glemme å se på, det bløtevevet. Her bløtevevet breddeøkt, hvis du sammenligner mot den friske siden. Så det sannsynlig da kommet en blødning i forbindelse med bruddet, og så ligger det da et hematom som gjør at bløtvevet breddeøkt. Og noen ganger så det sånn at hvis man glemmer å se på bløtvevet, så kan man gå glipp av frakturer. For noen ganger så det bare bløtvevsforandringene som gir oss en pekepinn på hvor bruddet Så det veldig viktig å ikke glemme det med bløtvevet. Til slutt, nå har vi sett på bruddet, vi har sagt det som å si om bruddet, så må vi ta et overblikk over hele bildet. Dette en person som har falt på isen, og det en fare for at det mer enn én patologi hos pasienten. Så vi må kikke over spesielt bekkenringen, som dere ser her. Ofte hos eldre personer kan det komme frakturer her i tillegg til lårhalsen. Så det må man vurdere, og man må vurdere egentlig hele bildet og se etter annen patologi. Det hører med ved enhver undersøkelse. Men ofte en av de feilene som gjøres, det at man har sett en patologi, og så glemmer man resten. Og da kan man miste viktige ting. Så det er noe som en trent radiolog kanskje gjør oftere enn en utrent. Det innskutte bildet har vi også. Vi ser her at kaput litt rotert bakover, og at vi ikke får løftet det venstre benet like høyt som man ville forventet på grunn av frakturen. Vi må huske på at vi har med digitale bilder å gjøre, og hvis frakturen ikke så åpenbar som hos denne pasienten, så kan man ty til for eksempel invertering av bildet som vi ser her. Noen ganger kan den gjøre det lettere for oss å se et brudd enn den vanlige projektionen eller vanlige kontrasten. Så ikke glem det hvis du i tvil om det et brudd eller ikke. Invertere bildet kan hjelpe deg i den tolkningen. Så, nå har vi vært gjennom hele tolkningen av bildene, og her oppsummeringen. Vi skal se på symmetri, vi skal følge konturene, vi skal se på trabeklene og på bløtevevet. Og så må vi ikke glemme å se over hele bildet etter patologi nummer 2 eller uventede andre funn. Og når du har gått gjennom denne listen, da har du gjort en fullstendig tolkning av bildene.